Velkommen til onsdag. Vi kommer oss til frokostbordet med vaffel og gode greier, og før jeg har på noen ting som helst, så kan jeg si at jeg bruker bestandig å teste et litt på vaffelen. For at man vet jo aldri om at det er dagen, opp til dagens standard. Det kjennes ut som det er opp til dagens standard. Jeg setter med til redigeringen vårt avbrøtende tur vaffel her. Så da tenkte jeg meg selv, hvorfor i verden ble det avbrøtende med å skal jeg et vaffel? Jeg bare lurer på. De har stekende sko. Jeg bare lurer på om jeg må spørre Anne akkurat det. Grunnen til at det ble vaffel til frokost i dag er veldig enkel. For en gang skyld så har jeg kjøpt for mye melk. Jeg måtte bruke opp melk, men jeg holder på å gå ut av dato. Så dette tar i rundt om 8 dl melk, så det er en fin melk måte å bruke melk. Pluss, for en stund tilbake siden så la vi vaffel i fryseren og skulle teste hvordan vaffel har vært frossen. Og så tok de opp, og så tinet de, og så skjedde ting, sånn at de ble liggende noen dager, og så stolet ikke helt på å spise de, og så trenger jeg nye vaffel å hive i fryseren for at de ble kastet. Så med andre ord, det vi skal ha her, rett og slett, og jeg prøver bare å få en vinkel her, og få, jeg tror jeg på det vinklet her, henger bakover en stol her. Det vi jo er i hovedsak her, er egentlig ikke for å ete vaffel, det er for å få brukt opp melk, og ikke minst for å få frosne ned på nytt igjen. For således så tar de tiden de om en uke eller to eller tre eller sånt, og tester hvordan de har vært nedfrosen. Nettopp! For det at en eller annen plass i det store harddisk-arkivet våre, så har vi en video på at vi setter et vaffel, og babler om at vi skal prøve opp tiden av vaffel. Nettopp! Og det var det vi skulle teste. Det var det vi skulle teste, og så tok jeg de opp på tiden av de, og så skulle vi bare den dagen, så skulle vi bare dagen etter i en 3-4 dager, og så jeg husker det var ting som skjedde. Vi ble opptatt med det inne etter det andre, sånn at vaffelen ble glemt av, nedprioritert, rett og slett. Men stekende sko. Ja, de var stekende sko. Så flink å lage vaffel. Fra frokostbordet og vafla, til stuebordet og ei kunngjøring. Men ikke til dere. Nei, til Anne. Du har det, ja. Nå er vi spent. Ja, nei, men før jeg sier det, så tror jeg vi tar og beveger oss på kjøkkenet, for det har noe med kjøkkenet å gjøre, sånn teknisk sett. For det går ut ifra at du har glemt det av. Enten jeg så har du gjort det, og så vet ikke jeg at du har gjort det. Men jeg tror ikke du har gjort det. Blant parafanaliene etter dagens frokost, der står du. Ja, her står jeg på min vante plass. men du skal ikke lage middag? Nei. Selv om at klokka, ja, det var 16.40, men det var ikke, hadde ikke noe med middagen å gjøre i dag, men i går, der sa du nemlig at Følsen er i ferd med å gå ut av datoen din, 31. som de må gjettes. For det er siste forbruksdag, faktisk. Jeg har kjøpt mer pølser, jeg skal hive de i fryseren. Du hadde pølse som skulle fryses ned, for det at Det er meget mulig at jeppet har vært glemt. Jeg hadde mest noe som jeg skulle ta og minne på om det. Skal vi se. 1, 2, 3 og 4 pygmepakker med pølse. Til blodpris, kan vi så si. 20 kroner pakken. Disse brukte å koste 10 kroner før i tiden på tilbud. Ja, det var akkurat samme pølsen, men du vet han krigen. Men i hvert fall fryseren. Aha. Da tror jeg du må ned for å hive de dit. Kjør her! Du er best av tilfart å hive de inn i fryseren. Du mente ikke helt ordrett at du trengte å hive de inn i, men du var sikkert flink til deg uansett. Det var artig! Veldig artig. Artig for ungene. Yes. Men mens vi nå er her nede, sånn uansett, aha, så skal jeg faktisk være såpass lurt at jeg hiver på en maskin med klia, for således å slippe å gå ned enda en tur i løpet av dagen. Sånn. Vaskemiddel. Nytt skjoldemiddel. Blått. Ikke sikker på hvordan. Det gule lukta bedre, men det blå var belgjørn når jeg var på butikken, så blått. Sånn. Og så on. Og så senker vi det til 40, for det er nok. Og play. Ferdig. Og nå så er det bare å russel og vandre og tussel seg opp, for jeg gidder ikke å brette klær i dag. Men så Anne har koset seg med klesvask og nekta å gjøre klestorsking. Så har jeg vært og funnet fram et grand piano. Eller hva er piano på engelsk? Piano. Piano.
Det er et keyboard. Et elektronisk keyboard, sånn som vi klarte å grave fram. Det har stått borti her nå, og det er en grunn til at vi har det fremme. For det at hun Anne i sin iver etter å gjøre ting har en plan med dette, men hun skal selv få lov til å komme tilbake til det. For min del, jeg er relativt ekspert på piano da. Nå er jeg ikke sikker på om at lydene og alt mulig sånt er matcha med mikrofoner, men jeg skal prøve å spille Fyre Lise. De fleste har vel hørt Fyre Lise, vil jeg tippe. Ok, jeg pisser lenge på piano. Men jeg kan litt på Fyre Lise, og det jeg kan på Fyre Lise er dette. Og that's it. Det er det eneste jeg kan. Og utover det blir alt for, absolutt alt for vidstrøktig for meg. Jeg hadde en annen sang, jeg husker du hva det var sånn som jeg øva og øva? Swan Lake. Swan Lake var det, ja. 13. Swan Lake 13 er det. Den er nummer 13 på piano. Ja, sånn ja. 013 eller 13. 013. Ja, men nå er det jo, hva det er, 15 år siden jeg har gjort det her enn også. Hva du skal ha med til å gjøre sånn? Jeg skal ikke gjøre det nå. Kanskje også stille musikken litt, eller volumet. Men jeg hadde øvet meg så mye at jeg kunne hele helsike sangen, uten å bruke sånn jukseteng på. Det kan jeg ikke nå lenger. Men jeg skal prøve å øve meg litt i randet. Men lenge før jeg skal øve, så skal Anne øve. For en gang i tiden så kunne jo Anne glade jul. Før jul, når vi satt og skulle ordne med vloggen og sånn, så prøvde jeg å finne julemusikk på nett, gratis, til vloggen. Selv ikke betalt til vloggen var det å finne taket, så jeg tenkte jeg skulle ta og lære meg pianoferdighetene mine igjen, for jeg gikk faktisk på piano når jeg var unger. Dessverre så er det jeg husker av glade jul. Om jeg trenger ikke sånn, så jeg kan jo Fyre Lise. Det er to strofer, de er likens. Og så er det et eller annet med at England daler ned i skjul og hele pakka. Jeg husker ikke engang melodien i høyet, så jeg trenger noteark og sånn, og så trenger jeg å øve. Altså, men her er jo selvfølgelig litt Ja, må ikke du gjøre det så vi får copyright claim, jeg vet ikke. Altså, hele poenget, jeg tror alt av sånt, ikke alt, copyright. Hvis at Anne nå hadde skrevet en melodi, copyrightet den, så hun kunne tjene penger på den til dagen hun dør. Den dagen hun dør, hvis det ikke er noen som tar over copyrighten, så blir den gratis for alle å bruke. For det er ingen som har claimet den da. Så fremst ikke hun har testamentert den til noen andre. Jeg tror også det er et eller annet etter 60 år. Er de free for all og bruk? Nei, ja, altså det var noe veldig sånn grove strøk på copyrighten. Og så kan jeg den. Hva det er? Lisa gikk til skolen. Ja, ja, men da kan du det her om ikke annet. Det er langt mer enn jeg kan. Jeg kunne flere, men det er borte. Jo, jeg kjente akkurat det problemet. Så, men i hvert fall det vi skal gjøre nå, er noe helt annet. Nå setter vi på plass til hallen, og så rusler vi opp. Men nå når vi har vært nede og fått vist ifra oss våre musikalske ferdigheter på et piano, altså ingen spiller Fyre Lise de tre første notene bedre enn jeg gjør. Hvis du lar være å se på timing og alt mulig sånt. I hvert fall, det var ikke kun pølse Anne pratet om i går, og nei, langt derifra. I går nevnte vi også at plantene trenger vatten, og vi har tatt vare på å holdt på å si akvarium, men terrariumgaup, som vi har litt i båten på den, og så tilsetter vi vanlig vatten, for så ledes å gi plantene vi har litt grann næring. Altså det her, det er ikke noe sånn superkonsentrat eller noe sånt, men det er nå det det er. Så nå skal vi gå og mat tomaten, nei da, chilien. Og chilien, han befinner seg fremdeles i potte i vinduet, der han står og halvkokes i sola. Så jeg bare har gått med vatten i. De drekk noe alvorlig talt i han, så de vannes faktisk et par ganger i uka. Og mens de er her, så vannet vi de resterende plantene også. For således å unngå en stor plantedød.
Mens hun Anne vant noen planter og sånt, så har jeg et lite prosjekt jeg også. Og det lille prosjektet her, det består ut av denne julegaven til han Ratata. Han bruker den vel og lenge, så hvis du har en katt som er, trenger å engasjere seg selv. Og er glad i mat. Og er glad i mat. Anne driver fortsatt på vann og blomster, så bare ignorer deg at det som nettopp ble sagt der. Glem det. I hvert fall så tar man en sånn her en boks, og så men de her er også stekende bra. Nå er det Royal Canin som oppgjør. Ja. Ok. Jeg husker ikke hva den heter. Det kan være akkurat samme sorten. Og så drusler du over ørlite grann drimis. Nå vet ikke jeg hvor mye som skal være og alt mulig sånt. Alt som er i posen. Ja, det var jo relativt greit, ja. Sånn jeg ser hyenen har begynt å flokke rundt her. Så man kan bli litt sånn smånervøs ut i et minner. Rest så godt til ønsket blandingsforholdet er oppnådd. Og så har du det oppi her. Bare held rett oppi. Hæ? Held oppi. Ja, jeg holder det på. Ikke vær genert. Klar fatt. Og sånn. Og så således. Og så Ratata, så tror du at... Men jeg skal ta en aldri så liten vitenskapelig test. Jeg skal sette den der bort der. Dette er Dreamies. Skal du ha en fix? Jeg sa kanskje feil. Dette er et fix. Skal du ha det? Det er godt. Det er snadder. Gjette den jo bare. Så der er han. Hvis du ikke har Dreamies, men har en Maine Coon, for Maine Coon er litt rar, så kan du tydeligvis lokke og lure på det. Han er jo veldig glad i det tørrfôret der. Ja, det er han. Og han går støtt og stadig og persker opp igjen. For det hele poenget med det her var bare at det er et fantastisk liten aktivitet til katten. Spesielt for at du har en eske som også duger som et fly, så setter det alt med deg, for når han lander, så kan han da refuel, ikke bare flyet, men selv også, og han er strålende glad og fornøyd med deg, jeg vet rett og slett. Og det her har vært helt feil at jeg i det hele tatt gjør noen ting som helst med maten deres. Vi hadde en siameser, han Silver, som vi featuret litt på vloggen her i fjor. Hvis jeg var dum nok til å prøve å gi han mat, så jeg kan i matstreik. Han nekta å ette. 100% seriøst. Han åt ikke. Så punktum. Han sultestreiket seg selv. Og vi gjør alt frem til å sette skålen ned, det måtte jeg gjøre. Jep. Mens han så at jeg hadde hatt noe med maten å gjøre, så åt han ikke. Han kunne bokstavlig talt gå uten våtfore i vekkesvis. Vi prøvde. Og nei, nekta. Da gikk og snublet litt, og supplet i seg litt, og han er tørrfor. Men... Ikke nok til å sustain seg selv i lengden. Nei. Så vi, av helsemessige årsaker så ga vi opp først. Ja, vi måtte jo det. Men han var skikkelig stå. Men i hvert fall, det var det. Klokka 18.05 skriver vi, og da er det vel den tradisjonsrike turen, og inn på kjøkkenet til det. Burger på nytt. Yes, men vi skal faktisk ikke ha burger, for at burgerbrøden helt på å gå ut av dato. Nei, Det er jo en uke til de går ut av dato. Ja. Og vi vet det for at sparer begynte å datomerke det. Etter x antall år... Og x antall klager. Ikke bare fra oss har vi funnet ut. Nei. Så, men vi skal også gi de her et nytt forsøk. Ja, for vi prøvde nemlig de, og de var så gode. Ja. Jeg skal pitte litt grann mindre i, og så skal jeg sette de på litt lenger. Forhåpentligvis løste jeg alle problemene vi har i forbindelse med den typen french fries. I hvert fall de fleste av de. Ja, altså det er jo ikke godt å vite, men kanskje har litt mer enn akkurat deg da. Nå, jeg vet ikke. Det var veldig tung å manøvrere her. Sånn, så der, sånn, tror du, det er nok. Du, jeg vet ikke, porsjonskontroll og sånt, kanskje er en ting. Nusj. Nei, vi vet. Men ikke den. Nei, vi, Og så, bump, og så setter vi den på, la oss si, 25 minutter. Bare for å være artig. Så ser vi hvordan det fyker alt. Med antibak i nevene og et sår, så er middagen kommet seg på bordet. Det vi er mest spent på i dag er ikke burgeren. Nei. Det er pomfrien. Pomfrien. French friesen, yes. Det er det. Potetkubbene. De kjennes mer konsistensmessig sett. Ja, altså de er tjukkere, så de vil være mjukere i metten. Naturlig. Jeg vil si at de er fortsatt litt for mjukke enkelt, og de herrene var veldig, men faktisk så mjukke at den der skjer. Men man overlever et par sånne. Jo, et par sånne går helt greit. Artskjellig.
likere enn det var. Jeg tror eneste måten å få de ordentlig likere på er å kjøpe en ordentlig frityr og fritere det. Ja, men så var det her med kalorier. Nettopp. I hvert fall, vi er kommet oss til den tida på døgnet når klokka sier 18.35 nå. Og det betyr at vi skal et mat, se The Walking Dead. Og frem til morgen så tror jeg bare jeg sier godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.